og når du skjønner det, så må du nappe opp. Ja, for vi nappe ned, ja. Da må vi nappe opp. Ja. Det er å røre litt, ta litt opp og ned og sånn. Ja, så vi ikke holder det rolig, for abboren liker at det er litt rørelse på det. For da vet han også ekte. Ja. Du må liksom lure den. Ja, hvis du holder den stille, så lurer du ikke noe. Ja, men forholdsvis så går jeg frem og tilbake, fordi... Har du fått fisk på flua di, eller? Ja! Får du den opp, eller? Jeg ser ikke riktig. Nei, men det er djupt, vet du, Freya. Ja! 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 Og så på flua, får jeg filme flua, da. Ikke noe fisk på flua. Ikke noe fisk på den. I have good luck. And I'm getting fish for you guys. If I got fish now, I'm gonna freak out. Okay? Okay. I'm gonna freak out. You're gonna freak out? Yeah. I'm gonna freak out how I got fish. Gonna do the fish dance? Yeah, I'm going to do the fish bloop. Ramla av. Nei, han var der, Freya. De bare slipper ned igjen. Yeah, because I know what happened. Because we were too slow. Yeah. Because we talk. Probably too slow. And when we talk, then we get slow. Det har du. Har du? Film. Hæ? Film. Looks like we're just lucky today. Nå holder han på fart. Yay! Storfiskeren, Eil! Får jeg filme, da? Jeg har flua di, vet du. Får jeg filme flua di? Ja, må holde rolig, da. Holde rolig. This one's flashing.